Hei, alle sammen. Her ligger jeg. Akkurat nå ligger jeg, sitter jeg i en ganske vond posisjon. Så beklager hvis jeg ser litt brutal ut til videoen her, men det gjør ikke veldig, det er ikke veldig deilig å sette sånn her. Veldig, veldig fort si. Tusen takk for en fantastisk support jeg har fått den siste uka. Dere har sendt meg så mye fine meldinger. Jeg har også nådd over 19.100 abonnenter, som er helt sinnssykt. Det har gått så fryktelig fort. Jeg vet ikke hva som har skjedd selv. Mange tror det Team of the Season pack-åpningen min er fake. Fake. Veldig komisk. Jeg skjønner ikke om jeg kunne klare å fake noe sånt, når du tydelig kan se klubbnavnet mitt øverst i venstre hjørne på videoen, men jeg tenkte jeg ville forklare litt i dag hva jeg har gått gjennom, og hva jeg har hatt, hvorfor jeg har operert, og hva jeg har operert bort. Så jeg tenker vi egentlig bare kan starte helgen 24. til 26. april, var det vel. Jeg tror det er forrige helg. Det var vel på fredag når jeg begynte å legge merke til at noe ikke stemte. Jeg begynte å slite med å både sitte, ligge og gå. Det begynte å gro noe i den ene rumpeballa mi. Jeg tenkte kanskje det var en byll, for det var på en måte en kule med væske av bakterier da. Så den helgen her var helt jævlig. Jeg slet med å sitte, jeg slet med å ligge, jeg slet med å gå. Søndagen var det helt jævlig. Det var dagen før jeg tenkte jeg skulle til legen. Jeg måtte til legen på mandag. Men jeg dro i hvert fall til legen på mandagen og hørte, eller bare sa liksom, hei, det er helt jævlig, kan du hjelpe meg liksom? Og han tok en titt bak der, konstaterte meg at det mest sannsynlig var en absess. Jeg bare sier, før du søker opp absess på Google, be aware, veldig graphic bilder. Det er ikke veldig digg å se på, bare så du er klar over det på forhånd. Jeg ble da sendt ut igjen, inn igjen, fått av blodprøve, ut igjen, og så tilbake igjen til han. Han hadde ringt da Bærum sykehus, og jeg ble umiddelbart eskortert videre dit. Når jeg kom dit, så møtte jeg noen vakter i døra, som måtte bare stille meg noen covid-19-spørsmål. Det var greit. Så gikk jeg videre til Luka, som da var i resepsjon akkurat noe galt. Spurte hva jeg skulle igjen, og jeg ble sendt videre til akuttavdelingen. Og der sto jeg og ventet. Jeg klikket på en bjelle, eller en sånn lynklokke, og så kom hun og hentet meg til hvert. Jeg ble da ført videre inn i... Nå har jeg glemt hva den avdelingen het, men i hvert fall en ganske stor korridor, hvor jeg da ble hentet av... Av vel to leger. Jeg la meg ned på sånne der seng-type lignende ting, og så sjekket de bak der. Det var såpass dypt inn at de klarte ikke å ses veldig godt, men de kjente det, så jeg ble sendt videre til et nytt rom igjen, hvor jeg måtte sitte i en stol med beina opp i lufta, og rumpa så mye at de på en måte kunne se inn litt. Og da tok hun ene legen først den ene, ja, fingeren sin inn der, for å se om jeg hadde vondt i anusen, for å si det rett ut. Jeg bare sier, det her nasty stuff. Ikke sitt her og forvente deg at jeg skal være snill her nå. Det er ekle greier. Ikke se på denne videoen her sånn, hvis du ikke synes det er behagelig å høre på. De så fort hvor det var hjem. De begynte å planlegge operasjonen veldig, veldig fort. Ble da sittende inn på det rommet en god stund, hvor jeg også etter hvert ble tatt temperatur av og litt sånt nå, og blodprøver. Veldig mye blodprøver. Jeg er helt blå på hånda her sånn. Jeg tror ikke dere kan se det så mye på noe lys ute, men jeg er helt blå her sånn. Det ble fastslått at jeg hadde lav feber. Da ble det selvfølgelig koronatestet da. Koronatesten er da en like lang som en gaffel. Ble da tatt inn i kjeften på meg, den ganen min. Jeg brakk meg jo, som veldig mange andre gjorde, eller gjør. Og samme greie ble også tatt inn i nesa mi. Kan tenke meg at den hvertfall var 10 cm en greie der, dritlang. Det måtte være nesa mi i 10 sekunder, det er de verste 10 sekundene i mitt liv, bare så det jeg har sagt, det er veldig forferdelig. Så jeg lå der inne, fikk parasetter, to parasetter, to ganger om dagen. Så jeg lå der ganske lenge mens jeg ble testet, og etter hvert så kom det inn to leger. Og da håpet jeg på at nå skal de si, ja, du har ikke korona, du kan gå videre, og så skal du operere snart i dag. For jeg ville operere samme dag jeg kom, ikke sant? Men nei da, de kom inn med et sprøyte, og de kom inn med ganske mye rart. Og de sa til meg, Daniel, nå skal vi prøve å få ut litt væske fra absessen. Og da dunket hjertet mitt så i helvete fort, for da skulle de ta ut væske fra denne her kula. Og det kommer jo til å gjøre vondt. De sa det at dette kommer sikkert til å gjøre litt vondt, og det kommer til å være veldig ubehagelig. Jeg tror jeg hadde drept noe sånn. Jeg fikk ikke noe sånn, jeg fikk ikke noe bedøvelse, ingenting. Teknikken min var å legge meg bak på ryggen og holde i en sånn metall da, på senga. Så jeg holdt bare drithard rundt metallet og bare beit sammen tennene og pustet rolig. Og da gikk det faktisk jævlig fint. Det var faktisk ikke noe problem med det hele tatt. Eller det var vondt, det var ubehagelig, det var veldig, veldig ubehagelig. Men det gikk faktisk greit. Det var ferdig, jeg fikk på meg alt det jeg skulle få på meg, og la meg ned igjen, ventet. Og så kom det en lege inn kontinuerlig, og ga meg sånn væske. Det var en sånn ting, sånn stativ jeg hadde på siden, som da gikk inn i hånda mi. Jeg ble eskortert videre samme natta til en annen deling, hvor jeg fikk to parasetter, og så sov jeg. Og så sto jeg opp dagen etterpå, og i løpet av dagen så kom det en til pasient inn, som også hadde operert, så var vi to inne på samme rom da.
Etter hvert som tiden gikk, jeg gruer meg som en helvete. Etter en del timer så kom da noen leger og sa: "Hei Daniel, nå er det operasjonstid, eller nå skal du opereres." Det sa jo ikke det, men altså, nå var det operasjonstiden her. Så jeg ble da eskortert med senga inn til en akutt heis, videre ned i operasjonsavdelingen, hvor jeg kom inn på rom 4. Jeg husker veldig, veldig godt det. Operasjonsrom 4 kom jeg inn på. Der møtte jeg 3 damer, en litt eldre og 2 yngre. Alle 3 var utrolig hyggelige. Hun eldre dama var helt fantastisk. Veldig, veldig rolig. Hun var utrolig flink til å roe meg ned. Jeg syntes veldig synd på meg også. Jeg satt så utrolig stor pris på den dama der. Hun bare forklarte hva som kommer til å skje. En til lege kom etter hvert inn, snakket litt med meg. Den tok i hvert fall rolig sagt, men sikkert litt hypnose i hånda mi. Og jeg ble jo mer og mer borte, etterpå si. Og så sa de til meg her at ok Daniel, nå får du på deg en maske. Her er det kun oksygen, så det er ikke noe farlig. Pust hardt eller tungt inn og tungt ut, og så tar vi inn en god del væske i hånden din nå, så nå kommer du til å savne. Da tok det kanskje 10 sekunder, og så var jeg borte vekk. Og da våkna jeg igjen litt senere i stolen, eller i senga. Ja, for det tok litt tid før jeg våkna, for jeg var jo helt borte. Da kom blant annet legen som hadde operert meg, bare fortalte hva de hadde gjort. Og så bestilte de en, ja, det var mye prating da, det var mye leger frem og tilbake, spurte hvordan det gikk og sånt. Og så ble det etter hvert bestilt en sånn transportør da, så hentet han senga mi, og jeg ble transportert videre inn til rommet da, som jeg hadde. Det som på en måte da, neste steget da, var på en måte at legen skulle forsikre seg om at det ikke var noe fare for at dette kunne komme tilbake igjen. Men det var en sånn firkantet, sånn bue chip som var da festet med sånn sting. Det var slik at de kunne få litt rør. Det er også veldig, veldig ubehagelig, men det gikk overraskende bra for meg. Jeg klarte igjen å holde meg fast og puste rolig, og det gikk. Det var utrolig ubehagelig, det var litt vondt, men det gikk overraskende bra. Enten så var det samme dag jeg hadde operert senere på dagen, eller så var det 2 ganger dagen etterpå. Litt utover dagen så kom det da en lege inn som fortalte hva som skulle skje, og så sa hun at nå er det klart for at du kan dra hjem. Så min mor hentet meg, jeg lå baki der med ryggen tatt på seg ned og var utrolig fornøyd, for da var jeg endelig på vei hjem. Det går ganske greit med meg nå faktisk. Jeg har litt vondt akkurat her nå, for jeg sitter litt ubehagelig, men fra en skala til 1 til 10, hvor vondt jeg har det nå, mellom 1 og 2 kanskje, nå sitter jeg faktisk veldig, veldig behagelig. Så abscess, en kule du kan få, som jeg var uheldig å få, i den ene rumpeballa, er fylt med bakterier, og det forsøker at du klarer ikke å gå, du klarer ikke å ligge, du klarer ikke å gå. Nei, klarer ikke å gå. Så det er vel egentlig min lille opplevelse på sykehuset. Det er ikke noe jeg unner noen egentlig. For så vidt bra opplevelse, sånn i form av å på en måte få oppleve å operere en gang. Det er ikke noe jeg unner noen å gjøre, jeg unner ingen å operere. Brukket i håndleddet, det handler det her for, jeg brukket når jeg var liten. Denne greiene her var en million ganger verre enn å brekke håndleddet faktisk. Nei, folkens, jeg vil bare takke deg for at du så på videoen. Det vil komme en TikTok-video i uka her, og så vil det også komme en Rachel Foster-video. Så stay tuned for det. Dere få som ser på den serien, setter jeg veldig, veldig så pris på det. Gleder deg til denne episoden, episode 4 blir syk. Og så har jeg ikke så veldig mer å si enn tusen takk for all støtte. Tusen takk for 19.000 abonnenter. Nå er vi snart på 20.000. Og så håper jeg dere har en fantastisk dag videre. Og så snakkes vi i en senere video. Den er grei. Kjør outro!